Jeg kan liksom ikke filme og bli stående her. Fordi det hjortelusfluer overalt. Nå har jeg finnet noen interessante ting. Så jeg får bare filme en sånn drive-by-filming mens jeg går, for jeg kan ikke stoppe og dvele. Hei, og velkommen til Sopprike. Jeg har gjort noen vitenskapelige undersøkelser. Eller, det har jeg ikke. Men jeg har i hvert fall sittet med sånn typ kartdata og finnet ut hvor i nærområdet mitt der det veldig, veldig gammel skog. Altså såkalt gammel skog. Ikke urskog. Urskog en litt annen terminologi, men i det området jeg skal gå i dag, der det veldig, veldig gamle trær. Mer enn 150 år gamle, som har fått stått uberørt. Hva det har å si for sopplukking? Litt usikker, men min intuisjon sier at det ikke negativt i hvert fall. Så da har jeg kjørt opp hit. Kun på grunn av det kartgreiene. Aldri vært her før. Så det blir jo spennende. Det første jeg ser, rett foran meg, jeg tror jeg har gått ut av bilen som står rett bak her. For å snu kameraet. Det den her. Dette som vi ser, dette en smørsopp. Beklager hvis jeg litt lyd her, jeg fortsatt i nærheten av veien. Dette en smørsopp. Og det da en rørsopp. Som vokser med furu. Og visst nok en kjempegod matsopp. Her ser du den har igjen litt av det der beskyttelseslaget som den har over rørene sine når den ung den her. Her står den litt mindre enn, så kanskje vi kan se akkurat det litt bedre. Og det gjør vi. Her ser du den har sånn hvitt beskyttelseslag over rørene sine. Og det da typisk for smørsoppen. Du har også smørsopper som ikke har dette. Det kalles da for en ringløs smørsopp. Dette en vanlig smørsopp. Kjempegod matsopp, og her det et par. Så de tar vi med oss. Vi har jo akkurat gått ut av bilen her, så kjempegøy første funn. Her det jo også ganske store mengder fåresopp. Når de først kommer, de fåresoppene, da kommer det sinnssykt mye av det. Sånn som her. Kan jeg kanskje grave ut et eksemplar her, så kan jeg vise frem litt bedre. Ja, vi har snakket om den før, men vi får repetere litt. Fåresoppen, den har jo da porer under. Jeg vet ikke om du kan se det så godt her. Det bitte små åpninger. Porer, altså. Og det jo en grei matsopp det her, ifølge mange. Og det jo ikke noe problem å plukke seg mett på det her på et lite fem minutt. For her vokser det ganske mye. Og det gjør det jo som regel når den her først kommer. Som jeg akkurat nevnte. Ganske stor sopp. Og ja, store mengder av den. Det ikke noe jeg kommer til å ta med hjem i dag. Men hvis det blir en mager tur ellers, så får jeg bare gå tilbake og plukke de her, da. Her har vi vel da mer av den furuskjellpiggen. Den fant vi jo mye av i siste video. Og da plukket jeg den med meg. Som matsopp. Og den har jeg også da laget soppsoja av. Så den står jo under press nå. Skal stå i 4-5 dager. Før vi tar ut den. Jeg tror ikke jeg kommer til å ta med meg mer hjem av den her nå, for jeg har jo kjøleskapet fullt. Mange sier at det her en helt ok matsopp, eller en ganske god matsopp, når de små. Og disse her jo da veldig små. Og det er jo ikke bare soppsoja man kan bruke det til. De små
før de blir for store og bittre, kan også bare stekes I stekes med smør og litt løk og ja, brukes som annen vanlig spisesopp da. Og da det visst nok veldig gode. Ikke prøv det selv enda. Burde kanskje gjort det. Her det to fine. Her den siste bak der. Så det burde vi kanskje tatt med da, men vi har så mye av den her hjemme allerede, så vi får se om vi finner noe annet vi kan ta med hjem, noe nytt. Det jeg da skulle si før jeg ble avbrutt av de første funnene mine, da jeg akkurat hadde gått ut av bilen her, var jo det at, ja, jeg har leitet meg fram til det som en gammelskog I dag. Og det vil da si trær som mer enn 120-150 år gamle, som har fått stå uberørt siden da. Hva det har å si for soppfangst, det vet jeg ikke. Det burde jeg kanskje finne ut av. Burde kanskje ha prøvd å funnet ut av det I samme slengen, men det høres jo ikke negativt ut I hvert fall. Så bare på ren intuisjon så bare dro jeg hit. Det ikke så alt for langt hjemmefra. Baska, altså der. Det hjortlusfluer her også, gitt, men jeg får bare ikke bry meg om det. Så nå skal jeg bare gå rundt her et par timers tid. Og se om... det noe annerledes her? Eller det ikke? Så langt så vil jeg jo si at det ganske likt som de andre typ skogene jeg har vært I. Blandingsskoger, furu, gran... Ja... Det ikke så mye som forandret her. Men, det uansett spennende å gå på helt nye steder. Det det. Får vi se hva vi finner her. Jeg finner noen få av disse soppene her oppe. Dette har jeg da funnet så å si midt I regnlaven, under furua. Og jeg litt usikker på hva det Den får litt sånn brune flekker, den har hvit melkesaft, den ganske bleik. Det ikke noe lakrisriske, for den har ikke den der karrilukta. Og den ser... Den litt mer klebrig I hatten da. Det noe som heter fururiske. Og jeg har sett noen bilder av den, og den ligner litt, men kanskje ikke helt. Så den her jeg litt usikker på, altså. På hva Jeg får den ikke til å stemme med noen av de andre riskene jeg kjenner godt. Så hvis noen ser på videoen her og ekspert på risker som vet med 100% sikkerhet hva dette la meg få vite det. Jeg finner den ikke så alt for ofte, men de gangene jeg finner den så det så å si I regnlaven rett ved furutrærne. Ja, jeg tenker jo da fururiske, kanskje. Men jeg usikker, fordi det en art jeg ikke kjenner så godt til. Og nå sier jeg da fururiske, ikke furumatriske. Matriskene har jo oransje melkesaft, og det har jo ikke den her, så det ikke den. Fururiske. Ja, det det nærmeste jeg kommer. Jeg usikker. Her har vi funnet noe litt artig. Den soppen der ser vel egentlig ikke sånn ut. Den ganske tørr og utvasket. Når den var ung så den vel mer sånn ut. Og litt sånn rødrosa på stilken. Ettersom jeg fant den her I furuskogen, så vel dette da en furutårekremle. Og disse tårekremlene, de jo ofte litt sånn røde på stilken og ganske skarpe. Dette jo faktisk da samme soppen. Men den jo da helt ødelagt selvfølgelig. Nå har jeg ikke med meg det der kremleheftet til Per Marstad I dag. Men jeg ganske sikker på at disse kremlene ganske skarpe. Vi får jo da teste da. Og med å teste så mener jeg da å smake litt på den. Fordi så lenge du sikker på at det en kremle, så kan du ta en bitteliten bit av den for å smake om det god matsopp eller ikke. Og da tar jeg bare en bitteliten bit av skivene her. Tygger det lett. Hvis den blir veldig skarp, og det ble den,
Å, fytte katta. Jeg måtte bare snu bort kameraet der, men jeg spyttet det ut. Den her ble veldig, veldig skarp på tunga. Og det kjennes. Det som å ta vademekum på tungespissen. Ganske ufyselig, rett og slett. Men sånn det man da finner ut om en kremle god eller ikke. Fordi vi har jo ingen veldig giftige kremler. Vi har jo da disse skarpe kremlene, deriblant giftkremle eller rødkremle som det heter nå, som har litt lett mage-tarm-besvær. Og det jo på grunn av, og det kjenner du på denne skarpheten her, at dette ikke matsopp. Den her, akkurat samme, furutårekremle, veldig, veldig skarp på smak. Nå gleder jeg meg nesten litt til å slå av kameraet her, fordi jeg gleder meg til å spytte litt. Fordi nå har jeg en ganske ufyselig smak i munnen, og det dugger jo nesten på brillene her. Dette var ubehagelig. Furutårekremle, det ikke mat. Midt i fåresoppland her, det jo utrolig mye fåresopp nå, så fant jeg altså den her. Vise litt frem her. Dette en sleipsopp. Og sleipsoppen litt artig. Det veldig lett å kjenne igjen. Den gul i basis. Helt der nede, og så har den et sånt slimlag på toppen. Dette jo da en ganske bra matsopp, det. Litt sånn syrlig og tander på smak, sies det. Eller, sies det, jeg har jo smakt den selv, jeg vet det jo. Og den passer da veldig godt til litt lettere retter. Fisk og ja, litt sånne ting, hvit fisk. Den kan være ganske kjedelig å rense den her, fordi den har som sagt slimlag på toppen. Og den litt sånn slimete nedover stilken her. Så det jeg liker å gjøre med den her, tar av litt i bunnen. Nå ikke det her et spiselig eksemplar lenger, eller det vel det, men den begynner å råtne, og det ganske markspist og jævlig. Men jeg kan jo vise hvordan man renser den, uansett. Da liker jeg bare å ta selve soppen i hånda sånn, og skjære ned på midten, men ikke helt gjennom. At du splitter den bare sånn. Nå, ja. Dette ganske vanskelig å vise frem på, for den jo så markspist. Så hvis jeg prøver å vise frem den her, så vil nok hele soppen bare dette fra hverandre. Men jeg skulle bare vise hvordan man får av dette slimlaget. Det at når man splitter soppen ned sånn, så kan man bare enkelt rive det av. Sånn som det her. Sånn. Nå soppen ferdig renset, men vi legger den fra oss. Det var ikke menneskemat lenger det der, dessverre. Også når du plukker sleipsopp, så det lurt å kanskje ta med en egen liten papirpose eller en liten jordbærkurv eller et eller annet som du kan legge disse i. For de har svart sporepulver. Og hvis du legger den her sammen med kantarell og mye annet sånt, så blir alt farget litt svart, sånn gråsvart. Det gjør ingenting, det ser bare litt uappetitlig ut. Jeg har vist hvordan man renser sleipsopp før, men jeg har jo fått beskjed da om å repetere litt, for det jo ikke alle som ser alle videoene mine, og det forstår jeg kjempegodt. Så jeg repeterer gladelig, jeg. Det var altså sleipsopp. Jeg da ute av skogen min, ja. Denne turen her ble litt amputert. Jeg har fått en telefon fra barnehagen om at sønnen min har begynt å vise litt tegn til forkjølelse og litt sykdom, så jeg må dra og hente han. Så da får man gjøre det som etisk riktig, og det å løpe og hente barna sine når de trenger deg. Dette gjør ikke noen ting. Men ettersom det ikke ble så mye filming på denne turen her, så tar jeg bare og slår sammen alle opptakene fra denne turen med neste tur. Så blir det kanskje en litt lengre video da. Det var jo litt trist, men det sånn som skjer. Nå får jeg hjem og gjøre andre ting. Denne videoen da blir jo selvfølgelig til å fortsette med en gang. Det bare jeg som må hjem nå, så fortsetter jeg å filme en annen dag.
Hei, da det en ny dag. Da forsøker vi heller igjen. Prøve å holde meg litt I nærområdet I dag. Han minstemann, han ikke helt frisk enda, stakkars. Men... Så I dag skal vi prøve en ny skog, som jeg aldri har vært I. Jeg skal faktisk opp på en ås. For å snu kameraet. Vi skal gå dit opp. Det et bittelitt stykke å gå for å komme dit. Og det da området vi skal sjekke ut I dag. Jeg har da vært inne og sjekket litt på noe kartdata og litt sånne ting, og det en relativt uberørt skog. Trær på mellom 80 og 120 år gamle. Uten at jeg vet helt hva det betyr for sopplukking. Det finner vi ut av. Får vi se om vi finner noe spennende der oppe. På vei opp hit, på plenen, så stod jo den rare greia her. Det jo da en skrubb. Den ser jo helt makaber ut. Hva I all verden som har skjedd her? Så den blåner bittelitt her. Den har disse skrubbene på stilken og noe som en gang var rørlag. Nå ser det jo bare ut som potetslappe. Eller noe annet merkelig. Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Så bare helt så ut som et monster av en sopp. Vi legger den pent fra oss ved. Pent og pent. Da har vi akkurat gått inn I skogen. Og det første jeg ser da disse her. Jeg mistenker at dette bjørkemusrong. Dette bjørkemusrong. Det bare det at de har stått bittelitt lenge og ser ikke så pene ut lenger. Jeg litt usikker på om jeg skal ta med det her hjem. Ja, ikke sant? Det her jo... Bjørkemusrongen jo da en musrong. Den har litt sånn flekkete I skivene her, sånn brunflekkete. Her ser du musrongskiver. Musrongskiver jo da at de gjør et lite hakk akkurat før de treffer stilken, og så fortsetter de bittelitt nedover stilken etter det hakket da. Bjørkemusrongen jo også da hul inni, noe som den her og litt sånn, sånn gulaktig I stilken. Som du ser der. Bjørkemusrong en ypperlig god matsopp. Kanskje bare ikke disse her. Vi hadde nok stått litt, ja ikke sant? De ser ikke så veldig pene ut. Så vi får se om vi finner noe annet som kanskje mer matsoppvennlig enn de greiene her. Hittil så finner vi jo bare litt sånn merkelige ting da. Bjørkemusronger som litt råtne og den frankenskrubben vi akkurat fant. Vi får lete videre. Her med denne massive maurtua her. Så fant jeg den. Finner den før, snakket om den før. Vi snakker om den igjen. Dette en fluesopp. Du ser den vokser ut av en sånn stort sånn eggesekk. En ganske stor basis. På engelsk så kaller det eggsack. Det som fluesoppene og vokser ut av. Hva man eksakt kaller den der basisen her på norsk, det jeg litt usikker på. Men uansett, dette en svart ring fluesopp. Du ser ringen på den. Den blir ganske mye sånn mørk grå. Og blir litt sånn svartere. Det et veldig, veldig greit kjennetegn for den her. Og svartringsfluesopp, det jo da, det ikke noe matsopp. Den vel mistenkt litt svagt giftig, har jeg forstått sånn. Men jeg synes den ganske interessant å se på. Du, den en av de litt andre fluesoppene som faktisk ganske greie å kjenne igjen på grunn av den svarte ringen her da. Eller den mørkegrå ringen som til slutt blir svart. Her borte det jo da en ganske stor maurtue. Jeg vet ikke om det gammel overtro, eller om det noe I det. Mange sier at det vokser veldig mye sopp rundt maurtuer. På grunn av at det har noe med nitrogenet I jorda rundt maurtuer å gjøre. Validiteten av det jeg litt usikker på. Vi kan gå og se hva vi finner rundt den da. Om ikke annet.
Det ikke sånn kjempemye her. Her det en sløsopp som vokser i hvert fall. Vi ser om det var noe annet av interesse her. Og de svarte flekkene her, det jo da sopper som har råttnet. Sånn er bare inntørket jævlig nå. Som ikke er noe spesielt. Det jo mange som tror de har finnet svart trompetsopp når de ser mye av de der inntørket greiene. Og det vel det som er forvekslingsarten til svart trompetsopp. Det jo da inntørket annen sopp. Hva dette for noe? Det kan være en svart riske. Den litt sånn pen, med litt sånn vandreopphoppig og litt sånne ting. Dette en svart riske. Den har jeg også snakket om ganske mange ganger før. Dette da ikke noe matsopp lenger. De har finnet et eller annet stoff i den som mistenkt kreftfremkallende, eller kreftfremkallende. Så ja, skal vi gå litt lengre opp i skogen her, og se hva vi kan finne der etter hvert. Jeg har jo fått beskjed om at dere vil at jeg skal se eller vise litt sånn vanlige og veldig gode matsopper, selv om jeg har snakket om de før. Og her har vi da en av de. Dette her mistenker jeg en blek piggsopp. Og det det. Og stort bedre matsopp enn det her, det får du ikke. Ovenifra så kan den ligne veldig på fåresoppen. Men om du snur den, så ser du at den har pigger. Pigger under, altså. Og den her blek. Vokser i blandingsskog, gran, bjørk. Jeg har også finnet den i furuskog, så den vokser vel litt overalt, den her. Dette her en av de beste matsoppene skogen har å by på, synes jeg. Jeg vokser litt mer. Og der, og litt på baksiden her. Dette skal jeg plukke med meg hjem. Perfekt å skjære opp i små biter, ha i panna med litt smør, litt hvitløk og løk. Nydelig. Og blek piggsopp, den har vel egentlig ingen forvekslingsarter som jeg kommer på. Det eneste jo at når de kan bli litt, når de blir litt store og gamle de her, så kan de bli litt røde i fargen. Litt mørkere. Og da kan de minne litt om rødgul piggsopp. Men fortvil ikke, det en minst like god matsopp, så det gjør ikke noe. Jeg kan liksom ikke filme og bli stående her, fordi det hjortelusfluer overalt. Nå har jeg finnet noen interessante ting. Så jeg får bare filme en sånn drive-by-filming mens jeg går, for jeg kan ikke stoppe og dvele med det jeg finner. Her noen fine kremler som holder på å komme opp. Det var nok av de. Jeg har ikke tid til å stoppe her, rett og slett. Da blir jeg spist opp. Her en gul slørsopp. Her noen av disse furuskjellpiggene. Nå må vi løpe. Her det mange flere av disse furuskjellpiggene. Fy flate, det mange små fine her. Jeg kunne gjerne tenkt meg å stoppe og plukke mye her. Men nå har jeg 20 hjortelusfluer som enten sitter på meg eller surrer rett rundt. Jeg må bare gå og håpe at det dukker opp et vindpust eller et eller annet her. Flere av disse gule sløysoppene. Her nede i lyngen. Så det noen pepperrisker. Jeg beklager veldig at det blir sånn. Dette bare helt håpløst. Her holder det også på å komme opp nå. Vi får se hva det her. Oi. En musserong er ganske ødelagt. Det vel en av disse kastanjemusserongene eller noe sånt, tror jeg. Hjortlusflue, hjortlusflue. Jeg kjenner at det kravler i nakken, selv om jeg har hatt meg hette. Det jo ikke noe gøy. Gud. Jeg sitter to stykker på kameraet mitt også. What?
hva skal man gjøre med de greiene her? Her var den der, ja. Fy flate. Dette ille, ass. Jeg må komme meg vekk herfra. Fortsatt like ille her, men vi har finnet noe litt kult. Det da den her. Dette mistenker jeg at det som kalles for en broket musserong. Og broket musserong en veldig, veldig god matsopp. Nå kan ikke stå her alt for lenge og snakke om den heller, nei. Ta med meg, da. Broket musserong, altså. Nå var de litt slitte, de eksemplarene jeg fant. Litt som bjørkemusserongen. Så de litt for gamle og slitte til at jeg gidder å ta dem med meg hjem. Dessverre. Her skulle jeg vært en uke før og finne den her. Enda ikke smakt i år, men man sier jo at dette her, broket musserong, en kjempegod matsopp. Dette gøyalt. Her det ganske mye. Du ser, vokser over hele linja her. Dette da traktkantarell. Som man ser under her. Den da ribber, og de ribbene ganske tydelige. Så dette traktkantarell. Ypperlig matsopp det her. Og ettersom jeg ikke finner så mye annet spennende i dag, jeg fant jo den pingsoppen da, så det vel dette som blir med meg hjem i dag. For her vokser det traktkantarell en masse. Jeg har nevnt det før, nevner det igjen. Det som viktig når man plukker traktkantarell, plukk en og en. Se godt på den. Vær helt sikker på at det en traktkantarell. Ikke ta rask med deg hele greia her og bare røsk det opp. For da kan du få med deg litt av hvert. Og du kan få med deg noe som veldig, veldig farlig. Skal vi se om jeg ser noe annet som kan bli med rundt her. Nå ser jeg selvfølgelig ingenting av det, men det jo da spiss giftsløsopp. Den ikke veldig, veldig lik. Men når du plukker mange om gangen, så den lik nok. Og får du med deg den i kurven og spiser den, så det veldig, veldig farlig. Jeg kan legge inn et bilde av spiss giftsløsopp her. Sånn. Oi, her tuter det i togene. Det ikke så langt unna togsporet der. Jeg kan også legge inn et bilde av traktkantarell som vokser sammen med spiss giftsløsopp. Ettersom jeg ikke fant det akkurat her nå. Nå ser du bildet her. Og plukker du buketter her, altså flere sopper om gangen, uten å se godt på dem, så kan uhellet være ute. Det har skjedd før, og det kommer nok til å skje igjen. Men prøv ikke la det skje med deg. Jeg blir ordentlig glad når jeg går og skal plukke sopp på høsten, og bakken ser sånn ut. Jeg kan legge ut et lite bilde ved siden av her, så viser jeg hvordan jeg synes bakken litt kjip å gå og plukke sopp på. Og det jo som dere da ser her. Dette jo da... Her det med blandingsskog med bjørk, og bjørkeløve det dekker jo hele bakken. Og det synes jeg litt småkjipt å gå og se i. Ja, nok om det. Her det i hvert fall veldig, veldig fint. Skal vi se om vi finner noen interessante ting her også. Oi, det gikk jo bare i stykker. Litt vanskelig å si hva det var. Jeg tenkte først det var en sånn olivenbrun. Olivenbrun vokste opp, og det kan jo godt hende at det var. Men nå var den bare veldig rotten. Jeg fant noen litt artige ting her, som jeg da tok med. Den her, det en gulrød kremle. En helt ypperlig matsopp, en av de bedre kremlene som der ute. Gulrød kremle, den ser jo liksom sånn lysfersken oransje ut. Og så gråner den litt på stilken og litt sånn. Den får liksom sånn lite gråskjær i seg.
Fant også den her. Dette ser jo bare helt makabert ut, spør du meg. En sprengt kongle, eller jeg vet da søren hva dette er. Eller jeg vet hva det er, men jeg vet da søren hva det ligner på. Dette er en type piggsopp. Som har dette veldig merkelig utseende. Dette er en beltebrun pigg. Tror jeg. Jeg ganske sikker på det. Dette vel kanskje også da en av de piggsoppene man kan bruke i typ sopp, soya og litt sånne ting. Uten at jeg helt sikker på det. Jeg vel ganske kraftig på smak, mange av disse litt merkeligere piggsoppene der. Da ser jeg hva som er her da. Hva er dette for noe? Ja, dette er en til av disse svartringfluesoppene. Det har vi vel snakket om tidligere på turen nå. Jeg trenger jo ikke å repetere ting jeg har sagt i samme video. Det blir kanskje litt for mye. Dette. Vent en eller annen sløysopp. Og dette var det. Kjentes fast ut. Minner meg litt om en bjørkemusserong igjen, da. Og den jo litt sånn gulaktig inni her, ja. Det nok en bjørkemusserong. Hul stilk. Litt sånn, det utseende. Den har vi også snakket om tidligere på turen. Vi trenger jo ikke å repetere det heller. Finner mye av det samme som jeg har finnet her. Da har jeg akkurat smakt på en kremle. Det da den her. Den litt sånn rosa på stilken. Så vidt man kan se det. Her er bevis på at jeg har smakt på den. Den smakte, til tross for det litt skumle fargen, smakte mildt og godt. Og jeg mistenker at dette er en sillekremle. Og sillekremle, det er en veldig god matsopp. Den jo da rød i hatten og litt sånn rosa på stilken, sånn som den vi akkurat så på. Og så sammenligner da med den kremla jeg fant tidligere i videoen, som da ble i går. Det var da en furutårekremle. Så ser jo de veldig, veldig like ut. Og dette viser jo bare viktigheten av å faktisk smake litt på kremler. Når man er helt sikker på at det er en kremle du har, vel å merke. Da kan man smake litt på det. Og så enten så er de milde, eller så er de skarpe. Er de milde? Sånn som da den her var. Så er det en god matsopp. Den her kjentes fast og fin ut. Og et ungt eksemplar. Og da er det god matsopp. Man skal være litt heldig når man finner disse kremlene. Og det, man skal finne gjerne de unge eksemplarene som akkurat har kommet ut av jorda. Fordi da kan det hende at du slår fluelarvene og marken og sneglene i det racet for å finne den. Bare for å bevise poenget fra den kremla jeg akkurat fant. Det er ikke alltid man er like heldig. Her ligger det døende kremler overalt. Dette var vel en mandelkremle. Kan være noe annet også, altså. Men mandelkremle, den jo da litt sånn rødaktig ytterst, og så blir den gulere mot midten av soppen. Nå det ikke mulig å se under og sånn for å identifisere de greiene her, fordi jeg jo, ikke sant? Det helt, ja ja. Mandelkremle jo litt sånn gulaktig i skivene, så selv om det her pillåttent, så kan vi jo se det. Ja, ja. Dette jo da ikke mat lenger, dessverre. Her, nesten ut av skogen, så fant jeg noe annet litt gøy. Det da den lille saken her. Som har en veldig stor klumpfot.
Det er litt større eksemplar her. Dette er samme soppen. Dette er en klubbetraktsopp. Og den klubba I navnet, den får den vel fra den foten her, som litt sånn klubbeformet. Det litt gøy. Jeg har sett disse før også, og de kan ha enda større klubbefot enn det her. En klubbetraktsopp. Og traktsopper jo da en egen slekte med ganske mange forskjellige sopper. Det litt sånne små anonyme ting som jeg sjelden prater om på den kanalen her. Men jeg får bare begynne å snakke litt mer om ja, altså disse litt anonyme soppene som egentlig ikke skiller seg sånn ut I mengden. Jeg prøver jo å finne spennende funn hele tiden. Og hva som spennende jo ganske subjektivt. Jeg synes jo det her litt spennende også, men jeg filmer det sjelden, for jeg tror kanskje at dere som ser på ikke synes det så veldig spennende å se på. Gi meg gjerne en tilbakemelding om det. Skal jeg snakke om de vanlige greiene, eller skal jeg gå litt dypere I materien og plukke litt sånn merkeligere ting som det her også? Eller, merkelig den ikke, men den litt, litt spesiell. Klubbetraktsopp. Jeg synes jeg så noe annet her nede også, rett før jeg tok opp kamera. Ja, denne har vi jo snakket om ganske mange ganger før. Den var litt artig da, ettersom den har en utvekst på siden her. Det har vokst en bitteliten sopp inn I den. Det som en sånn død siamesisk tvilling som bare henger på. Den her da, ja. Her har den jo da hvitt rødlag. Dette var jo egentlig ganske greit at vi fant den her. Fordi dette en gallerøyrsopp, og gallerøyrsoppen kjenner du egentlig igjen på at den har rosa rødlag. Men når de veldig unge så har de jo da hvitt rødlag som blir mer og mer rosa etter hvert. Du kan se det på, ja, se litt på fargen og litt sånne ting. Men det beste kjennetegnet for gallerøyrsopp jo da dette grove, mørke nettingmønstret. Som du ser her. Den var jo litt artig. Kan legge ved en voksen gallerøyrsopp ved siden av her på et bilde, så kan vi se hvordan de ser ut når rørlaget rosa. Gallerøyrsopp jo da ingen farlig sopp, men det en besk sopp. Grusom på smak. Hvis dette også en gallerøyrsopp, så kanskje den også har, den kanskje har det rosa rørlaget, så vi kan se. Ja, faktisk. Ja, der var vi heldige. Her ser dere at rørlaget litt mer I rosa. Og det litt mer I rosa enn det det vises på kameraet her. Og det blir jo mer I rosa enn det her også. Vi kan jo sammenligne. Ja, det ser jo for så vidt ganske likt ut her da. Litt mer rosa på den til høyre. Og det blir mer rosa enn det der også. Dette var jo litt gøy alt. Her det jo to sopper som har vokst sammen til en. Dette da en rødskiveslørsopp. En av de, eller en av slørsoppene som har rød skiver, det jo flere av de. Jeg synes jo denne var ganske gøy alle. Se på den fargen på de skivene. Dette nok... Dette har jeg nok aldri sett før, eller jeg har sett den soppen her, men ikke den der duo-versjonen her. Den var jo litt artig. Sopper kommer jo virkelig I alle slags former. Veldig populær sopp å farge garn med det her. Det synes jeg var litt gøy. Dette ble til å ta et litt sånn artig skrutebilde av, tror jeg. Da turen over. Det ble en bittelitt amputert tur da her også, fordi regnet kom. Og jeg kan ikke være ute og filme I regnet, for jeg filmer jo med mobiltelefonen min. Så jeg ønsker meg nytt... Jeg skal kjøpe meg et ordentlig kamera, som tåler litt vær og vind. Det skal jeg gjøre. Uansett, dette ble da to litt amputerte turer som jeg slår sammen til en I denne videoen her. Så det vil jo da si en hel tur, ble det vel kanskje det sammen. Og det jo greit. Det ble en del artige, gøyale funn den gangen her også, synes jeg da. Jeg synes jo egentlig alt artig og gøyalt å finne, ja da. Jeg ikke så veldig kresen på det jeg finner egentlig.
Det jo noe som morsommere å finne enn andre ting, selvfølgelig, men vi får ta til, til takke med det vi finner. Så det stokket seg litt for meg der. Nå har jeg ringt madammen, og jeg blir hentet nå hvert øyeblikk. Forhåpentligvis før regnet slår inn for alvor. Så, dette var det for denne gang. Hjertelig velkommen tilbake til Sopprike ved en senere anledning.